Hallo og velkommen til dagens stream. Jeg er her med Kenneth, og jeg håper at mikrofonlyden hans ikke tok knekken på dere. Jeg tror du har det ganske greit. Du var innenfor grønn nå i alle fall, når du snakket vanlig. Så så lenge du ikke er kauke, eller at noen skårer mål eller noe sånt, så går det greit. Jeg ser Unidia her, Tiluxnix og Purulfen og Koffein. Hallo, velkommen. Det går bra med meg, enn med deg, Purulfen, og alle andre her, for så vidt. Går det bra med deg, Kenneth? Ja. Ja? Ja, det er fint. Det går mye bedre nå som fotballen går riktig vei. Så bra da. Jeg har pyntet meg før dere i dag. Jeg skulle egentlig ha på meg en meget pen lue. Men i og med at jeg må ha på meg headset for å høre på han Kenneth, så gikk ikke det. Så kanskje en annen stream. Så det ble den her i stedet da. Den som funker ganske greit. Og så har jeg på meg også en sånn, ja, kan man si? Julejumper. Tilunix, er det sånn man sier det? Jo, selvfølgelig. Nei, ti. Ja, ja, jeg vet hvem det er, men altså, det er sikkert at hun har lyst til at vi skal bruke hennes ekte navn, sant? Nei, men ja. Jeg gjør noe annet hvis det er uansett, ja, så ok, greit. Greit, Kenneth. Som om ingen har skjønt at det er det du egentlig heter. Ja. Mhm. What? Det går bra. What? Oh, wow. Ja. Dette kommer til å bli bra. Ja, jeg er litt spent. Jeg tror det er litt folk på serveren. Oh, ja da. Oi, oi, oi. Det er faktisk hele fire spillere på. Men hvorfor ser jeg enda privatmeldingen når jeg har tatt på streamer mode? Kan prøve å gjøre det en gang til. You are now spying on command. Åja, ok. Så kommandoer kan jeg ikke se. Men jeg kan enda se privatmeldingen. Ja, hvis du tar det social spy der, eller? Deaktivert. Yes! Supert. Jeg skal bare logge ut og så inn igjen. Sånn at ikke privatmeldingen til folk kommer frem. Ja. Så yes. Ja. Ja, ja. Der. Jeg skal også sette på fullscreen. Hvis jeg husker hvordan. Der ja. Wow! Dette er min flotte lille hule. Jeg skal også ta frem Twitch på mobilen, sånn at jeg faktisk ser hva folk sier. Jeg kunne ha gjort det her før jeg begynte streamen, men det har jo vært profesjonelt. Og det går ikke an. Men, profesjonelt, hva er det for noe? Nei, jeg vet ikke helt. Jeg kan skylde på at jeg drev å bake rett før jeg skulle streame da. Så ja, vi har baka. Nå hadde jeg tenkt å vise dere, men jeg spiste den mens jeg ventet på en Kenneth, så vi ordnet sandnøtter, tror jeg det heter, og så sjokoladeboller, var det? Nei, jo, risboller, var det ikke det? Jo, risboller. Hvorfor kom jeg ikke direkte til min egen Twitch når jeg skrev inn? Der. Oho! Juni har laget brente mandler i dag. Oh, det er jo godt da. Det er veldig godt. Uff da. No. Hvis du dør, Kenneth, så bør du helst mute selv. Det bør ikke jeg. Som by the way. Jeg vet ikke, vil folk se tomta mer? Det kan jo være. Sånn kjapt. Du må passe deg her bortpå da, for her er det en creeper i en båt. Du skal være med. Du vet det at
Jeg kan fly, jeg. Det er sant. Det er veldig sant. jeg driver nemlig å produsere CD-plate. Og måten jeg gjør det på er masse båter og monster. Hilde. Ja? Et veldig viktig spørsmål. Ja? Hvor er kuene dine? Og hvor mange kuer har du igjen? Jeg har to kuer. Ok. Og de er her. Ser du ikke det? Det er ikke bare de du har. Jeg vet ikke helt hva du snakker om. Har du ikke noen som er... Uansett, er det tårnet her, det er en butikk. Her har jeg et lite hotell. Det er ikke... Her er høna, forresten. Og det er faktisk alle hønene jeg har. Så det er så kjent. Klokk, klokk. Oh, det har vært en til. Ikke helt ferdig her inne, da, men... ikke se risboller. Sorry. Beklager. Det her er favorittrommet mitt, bare for at man ser ut over den flotte tomta mi. Så ja, oppe her er det egentlig bare flere rom. Ikke fullført. Oi, sant det. Jeg tar skade, ja. Jeg tok og tømte inventoriet mitt før vi begynte å streame. Det var jo kjekt. Her er det noe hytte som slitne forfatterspyrer. Å, Gud. Hvem var det? Var det Spike? Nei, Squish, kanskje? Jeg vet ikke helt. Uansett, her er det hytte som folk kan leie hvis de vil. Oh, ja. Jeg har også fått med en ny kompis. Kenneth har møtt på han før. Ja. Han er til og med oppkalt etter deg. Jeg husker ikke lenger hva han heter. Bernt Kennur heter han, ja. Mm-hmm. Sant det. Og han... Han er litt gretten. Gretten? Jeg hadde tenkt å skulle si at han var veldig vennlig vokter, men... Han vokter i alle fall. Vennlig derimot. Det er han ikke. Å, Gud, jeg hører en babyzombie. Jeg springer bare... Jeg kan jo vise dere det hemmelige sjelen min, som egentlig ikke er så veldig hemmelig. Så her har jeg litt dyr som har det kjempefint, og... Oi, Gud. Det er noen som sprengte en creeper der oppe. Håper det ikke var den i båten. For den ville jeg... bruk til CD-plate. Jeg er sulten. Jeg vet. Jeg bryr meg ikke. Å nei, det sprang jeg igjen. Enten det, eller så har noen liksom ordnet TNT å drive og plassere. Skal vi se. Kaja, sier hun har kommet på. Det er bra. Vi ser, vi er da litt folk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nei. Jo. Vanskelig å tale. Ja, det stoppet litt opp. Det er jo et høyt tal, da, så jeg skjønner jo... Jeg er litt slem. Neida. Nei. Skal vi den sauetingen... Nei, sauetingen. Der er snøballgreieren. Er den... Finner man den i hub, eller må vi til spawn? Det er i arenaen, nei. Ok, så da må vi til spawn. Slutt å slå på meg, vær så snill. Kode noen. Nei, homes er spawn. Alle har kommet... Oh, wow. Snuffs. Jeg vet hvem du er, Kaja. Oh, det kom en militanten. Skal vi se, så det er denne retningen. Om jeg husker rett. Jeg kunne jo liksom bare flytte deg også, men jeg føler det er jo juks. Sant, Kenneth? Hæ? Juks? Mhm. Juks. Når dere er lei av å kaste snøballer på meg, så kan vi jo utforske julespåen litt. Det er jo koselig.
Her den lille arenaen vår. Jeg tror militanten følger vel etter meg. Nei. Det var ingen etter meg. Kanskje restene av meg. Oh my god. Vel, jeg er klar. Du. Så klar som et elg, sier. Aha. Og her står jo Kenneth, da. Her. Der. Se på han. Ja. Han så litt creepy ut. Det er en blåkopi. Den er klar. Woho! Ok, hvordan lag vil jeg være på? De fleste ser vel for så vidt hva jeg gjør, men ja. Det kan jo hende folk som er her og spiller som... Åh, starte om fem. Dere må skynde dere! Spring! Ok. Det ble bare tre stykker med. Ja, det står en hel haug her. Åh. Rakk de ikke å trykke på boka? Jeg traff pizzagutt, eller pizzakongen. Men vi er jo ujevne lag, da. Å gud, det er to mot meg! Du som var såpass flink når vi testet dette ene av de stabene, du burde jo... Jeg er jo ikke flink i hele tatt. Sodion gruser meg jo. Ok. Nei! Ok, greit. Bare for å nevne det. Ja? For å være med og spille, så må du ha et helt tomt inventar. Må du det? Ja. Ok. Det er jo litt tungvint. Hallo. Jeg bare prøvde å spille så dårlig at Annikens datter ikke skulle liksom skjønne noen ting. Nå at jeg kunne skyte på henne. Det funket ikke. Tingen er at jeg vet ikke om dere... Oi. Jeg tenkte å si prøve å være snill eller ikke. Jeg ble opptatt av å le av meg. Åh. Så trist. Sadness Joy fullkom seg. Ja, men... Sparker. Jeg har ikke hørt noe om at man må ta... Jeg tenkte å si fullt inventory, men tomt inventory. Jeg skal se på det nå. Ja. Åh, Gud. Please! Oh no. Oh yes. Åh, oh, du var nært. Du var mye nærmere enn jeg trodde. Skremt livskiten til meg, vet du. Flink dere var. Jeg prøver ikke å slå deg. Jeg lover. jeg fikk 25,15. Og her setter bare folk og venter ofte. Ja da. Men jeg tror det spør noe da. Jeg streamer. Ja. Gi meg 2 sekunder.
Jeg fikk kake. Den ser litt skvisa ut, men det er for at jeg tror det var jeg som skvisa den ved et uheld, så... Så kake ble det inne? Sandkake. Spørsmålet da er, har du krem til, eller? Krem til? Ja, vanlig sånn der krem... Ja. Jeg trodde man bare spiste den som vanlig, liksom. Nei, i hvert fall ikke vi i min familie. Vi har vanlig sånn hvit krem til. Rart. Blir litt mer tørt hvis man bare har sandkake. Ordet bare, det var tydeligvis ikke så vanskelig. Det var ikke bare tydeligvis litt vanskelig. Unknown command? Åja, jeg klarte å skrive game mode feil. Jeg ville inn og sneak på dem som driver å spille. Ja. Se her, ja. Nå har jeg jo ikke peiling på hva stillingen er, da. Men det er 7 stykker her, spillet. Her har de en skikkelig krigående. Squish i vann. Pizzakongen er her. Annikens datter. Sodion. Og Squish, ja. Mot Juni. Og Fox. Skal vi se, hvem er den tredje her, da? Takoman, ja. Aha. Da. Tror om de er flinkere enn meg. Det er noe du skal si. Det er de sikkert. Hallo, Tedro, forresten. Det første jeg hører når jeg kommer inn her er juks, sier takoman. Har vi juksa? Har du? Det var du som juksa, Kenneth. Du som fløy. Ja, jeg kan fly gjennom det. Jeg har superkrefter på serveren, nemlig. Eller nå flyr jo jeg også da, men det er bare for å sneak på andre folk. Eller Sodion står opp på treet. Snøballene når egentlig ikke helt opp. Det var nært. Ja, det er noe... Jeg skal holde balansen der oppe, altså, for å... Jeg ser forresten stabsjetten der nå, folkens, så dere må ikke skrive noe skummelt der. Jeg vet ikke, hvordan kan jeg komme ut av den? Den skal egentlig mye ut av seg, men den var jo... Med dere streamer... Streaming-gama. Ja. Den skal jo egentlig det. Hvis det er noen her som ser på som har løst inn, så er IP-en lagunserver.no. Lagunenserver.no. Jeg tror de har vært ferdig. Men... Ok, kom igjen, blå lag. Vi skal vinne. Vi skal grus de røde. Om det så er det siste vi gjør. Jeg traff en Sodion. Jeg bare... Oi, søren. Squishy traff meg. Nei! Squishy? Er du... En jukser, tenkte jeg å si, men... Se der, ja. Kanskje folk er ekstremt gode på å kaste snøballer? Jeg traff Annikens datter. Jeg er den beste i verden. Squishy! Nei! Jeg tenkte jeg skulle få hevn nå, men... Sånn ble det ikke. Oi, jeg traff Sodion. To på rappen! Grapple, Linda. Jeg er stolt. Jeg er imponert.
når jeg virkelig bestemmer meg, så jeg ikke så ræva. Å, jeg kan ikke snike meg gjennom her, søren. Nei! Squishy! Nå igjen. Hva du skulle si, Kenneth? Jeg sa hvor bedring tegner. Han har vondt ikke sånn at han får vente og sønne. God bedring, ja. Altså, oi, kanskje ikke så lurt å kaste på mine kompiser. Annikens datter, du får kjøpe nye snøballer. Hvis du har poeng inne på den der gullnugget-tingen. Eller så må du dø. Oh shit! Jeg var liksom ute i det åpne her, plutselig. Ah! Oi, shit! Ok. Du ble truffet av pizzakongen. Du traff pizzakongen. Greit. Oh shit! Skal vi se, jeg føler jeg også må aktivere noe. Jeg liker den her, den er artig. Jeg er litt glad for at jeg ikke er med spillet. Men det er så artig. Ok, peiling hva stillingen er, eller noen sånne der ting. Jeg bare... Dere tappte! Wow. Topplifte, liste, juni, sodion og fox. Her er en trøstepremie. Ikke så langt ifra hverandre da. 4 treff. Jeg traff 8 gang. Wow. Skal vi ta en runde til? Er folk gira? Ser ikke sånn ut, men jeg går inn i alle fall. Kan det liksom være sånn at alle velger den ene fargen? Hva skjer da? Hvis alle velger blå, eller en sånn? Og hydde blir gøyre. Stakkars Hilde, sier jeg bare da. Stakkars Hilde uansett, bare for at hun er så dårlig å sikte med det, altså. Skal vi se da. Oh, sadness er med! Woho! Jeg traff han! Oh shit! Sadness traff meg. Nei! Juni! Det var ikke snilt. Åh, yes, jeg traff Fox. Du traff Juni. Du ble truffet av Juni. Det er bra vi dreper hverandre. Jeg glemte jeg kunne aktivere ting. Åh, Fox! Oi, vi drept hverandre. Er ikke det vennskap, så vet ikke jeg. Jo da. Pizza er død. I alle fall i et sekund. Pizza! Ok. Jeg lever meg litt veldig inn i det her. Artig det, eller artig det. Det er jo litt trist for deg da, som... Å, søren! Nei, men det er koselig å ha fart med å stå og se på, da. Ja, men det er bra. Hadde det ikke vært noe spilt uansett, for det hadde ikke gått, men... Nei, det er jo litt vanskelig da. Eller, det hadde gått, men det hadde ikke gått med såpass mange. Nei. Nei, da måtte jeg vel kanskje være en mot en. Ja. Eller, ja. Men kanskje er det bedre med liksom flere også, for da
faller ikke alt på deg, liksom. Nei, det forstår jeg sånn. Mhm. Oh! Daven. Har jeg drept mange nå? 12 stykk? Daven. Jeg en flink morder. Jeg begynner å sikte på rødene, og så kommer jeg på søren. Jeg rød. Flagler snøballer her. Det er i hvert fall sikkert. Mhm. Og jeg elsker den der trippelskudden der. Jeg synes den er så artig. Dere har vunnet! Squishy med 19, Hildur med 13, Juni med 13. Wee! 51,72 har blitt satt inn på din konto. Wee! Og jeg synes det var mye med 9 treff. Vel, jeg tror, fikk jeg ikke en ny første runden? Ja, jeg tror det. Dere dere og slår hverandre? Det er ikke snilt, barn. Jeg vet ikke, jeg må ta litt av det sandkaka. Tingen er at jeg har på meg labestift, så jeg vil liksom ikke følge den opp, så jeg må liksom bare ta sånne små biter. Eller jeg vet ikke. Ja, den er veldig god. Det er som at jeg skulle ha bakt den selv. Åh, er det ikke du som har bakt den? Jo da. Det er det jeg sier. Åh nei, jeg ble for sen! Åh. Åh. Bare for at jeg skulle drekke litt. Så trist. Skal jeg gå i spectator og se da. For det er jo artig å se på noen andre folk spiller. På røde laget har vi Sandus Joyful, og jeg tror det var Squishy før han død. Jo da, Squishy. På andre laget er Sodion, og Juni. Og det er de. Det er litt... Skulle jeg være en måte å kunne ha sett på liksom scoren til dem da? Det kunne jeg vært litt artig, men... For vi har jo liksom benka å sette på her, å se på. Hvem skal vi heie på? Det blå eller det røde laget? Jeg heier på det lilla laget. Lilla. Blått og rødt i laget, vet du, det blir lilla det. Så det var min måte å... Ja, det var min måte å si at jeg ville ikke velge noen favoritter. Dere er alle mine favoritter. Det er vennlig dask. Ok, greit, tak om han. Det går greit. Heie på rødt, siden blå er så god. Jeg synes den røden er flinke. De treffer meg konstant. Wow. Åh! Åh! Jeg så en hemmelighet. Som jeg tror kanskje ikke så mange vet om. For utenom han som har bygd kartet, kanskje? En annen ord som liten hemmelighet. Mm-hmm. Så du er MC og jeg er MU? Åja! Fotballlag. I see. Hvordan går det med fotballkampen, Kenneth? United vant 1-0 mot Norwich. Ja. Spoiler for dem som kanskje vil ha se retur, hvem vet. Spoiler for de som... Oi! Det var ingen som så det, sant? Jeg mestet kanskje en smule ifra sandkaka etter at jeg hadde puttet den inn i munnen. Ikke det da. Jeg bare ble så fokusert på det at... Lagunen er... Eller, lagunen er på... 1.17.1. 1.17.1, ja. Ja. Det blir 1.18 etter hvert, men det er en del plugins og sånn, og så ja, må vi ha tid til å oppdatere serveren da. Men ja. Det står mest på er jo plugins da, for de må jo også bli oppdatert. Oho! Vet ikke hvem som vann. Var det rød eller blå? Det var lilla, var det ikke det vi var inne om? Vet ikke. En av delene vann.
Skal vi se, jeg flyr for langt da. Ny runde. Er det noen som blir med? Må ta revansj på meg. Hva skjer hvis vi ikke velger farge? Blir vi bare satt til en farge da? Ja. Åja. Da har jeg ikke trengt å velge det egentlig. Men... Nei. Ja, ja. Det blir automatisk. Blå lag! Vi skal vinne. Vi er best. Ingen protest. Eller røde protesterer sikkert, men... Det får de lov til. Oi da. Squishy. Nå igjen! Jeg synes du skyter på meg hele tiden. Eller så... Oh, gud, det var den. Juni var der. Jeg er litt redd for den personen som står bak det treet der. Søren. Jeg setter ikke rak i ryggen, for å si det sånn. Juni igjen! Dårlig gjort. Jeg føler det her blir en dårlig runde for min del. Det kanskje går bra med meg de rundene jeg har noen sånn skikkelig gode folk på lag. Jeg vet ikke. Jeg drept noen! Håper mamma er stolt over meg, tenkte jeg å si. Jeg er litt nysgjerrig, var det her, liksom? Oh my god! Ok, nå blir jeg sikkert kvisha, men da også. Jeg ville bare teste. Jeg bare skyter vilt og håper at jeg treffer noen. Er ikke det liksom rett taktikk? Oh! Oh nei! Jeg er tom for balla. Ah! Ok, greit. Hvordan synes du det går inn da? Veldig dårlig. De er alt for flinke for meg. Jeg tror jeg bare gjemmer meg her. Og grin. Kom igjen, treff noen i alle fall. Ok, nå gikk det dårlig her. Jeg er skuffet over meg selv. Men jeg er ikke så veldig taktisk da, for å være helt ærlig. Jeg kunne liksom gjemt meg bak ting og sånn. Er ikke det litt av charmen med å spille noe at man ikke skal... Være taktisk og... Ja. Ja, jeg vet ikke helt. Kanskje jeg har vært for cocky, så det var derfor jeg ikke liksom har gjemt meg, og så bare... Nå så byter meg i ræva, liksom. Det er vel alltid noen som hadde klart å finne meg litt av meg, tenker jeg. Ja, mest sannsynlig. Jeg trenger mer snøballer. Søren, jeg har ikke nok poeng! Wow. Sorry, laget mitt. Jeg føler jeg trakk dere ned. Jeg traff hele tre ganger. Gratulerer, Rødt! Håper dere brenner en viss plass med meg, da. Jeg vet ikke, skal vi prøve å få revansj? Ok, nå skal jeg ikke velge lag. Og så bare se hva som skjer. Må komme inn flere, da. Der, ja. Bra. Flink. Lykke til! Må jeg vinne, tenkte jeg å si. I stedet for må den beste vinne. Oi! Jeg ble distrahert av at en snøblokk så ut som den skulle bli ødelagt. Ok. Det er bra at du squishy er på mitt lag nå. Det liker jeg. Hvem andre brukte å dra på meg? Sadness. Åh! Sodium. Eller egentlig, jeg tror alle hadde gleden av å dra på meg nå. Har de ikke det? Ja, jeg er rød. Sant det. Nei!
Ok, juni er ekstra skummel. Det liker jeg. Fox og Sadness dø. Ah, squash. Squash, hører du? Jeg skulle ut og si squishy, og så så at det var Fox, så det ble squash i stedet. Oh, wow. Squash. Det er vel en grønn sak, tror jeg. De er grønne og svære og smaker ganske greit. Det er vel det samme formelen som agurken? Jep. Bare at squash er ikke motbydelig. Og jassa? Aha. Å gud, jeg har ikke flere baller. Oh no, no, no. No, no. Og det kjenner så ut som jeg må nys. Oh, du ble truffet av... Ok. Foxtegus. Det er en fin arena, da. Ja, veldig fornøyd med den. Mhm. Ser veldig bra ut. Mhm. Åja, jeg traff. Jeg tror ikke jeg traff. Du ble truffet av Sadness Joyful. Ok. Høyere hastighet, det kan vi prøve. Oh my god. Tingen er at da går jeg også fortere. Tom for balla. Hurra! Jeg traff 10 ganger. Yay! Vi ser da. Blå hang litt etter oss. Jeg tror det var nok ikke takket være meg. Det var vel kanskje noen andre gode på laget mitt. De som vant er vinterene. Vinterene? Mm. Vinnerne, tenker jeg. Vinnerne, selvfølgelig. Takk, Kenneth. Jeg er litt teg noen gang. Ja. Jeg må vel bli med en gang til jeg. Dette var faktisk veldig artig. Det var litt sånn variasjon i det, liksom. Litt utfordrende, men samtidig litt artig. Mm. Ja, for når jeg først prøvde, så var vi bare to stykker som spilte. Og da ble det litt for lange omganger. Så ble det litt kjedelig, siden jeg spilte mot en Sodion, som var mye flinkere enn meg. Å nei! Jeg traff pizza! Nå, oi! Jeg tenkte å si, Sadness Joyful neste. Men, jeg ble truffet av varen igjen! Nå altså. Nå skal jeg ta min blodhevn. Ja, det var pizza, det. Åh, ikke! Drep meg igjen! Hvorfor er jeg så dårlig denne runden, da? Jeg vet ikke. Kanskje for at jeg er ufokusert. Fox forsvant! Ikke for alltid, da. Oi, shit! Pizza. Drep meg og greier. Oh, no! Vel, jeg traff noen samtidig som jeg ble truffet, da, så det var det greit. Da er det lov, sier. Aha! Det er litt slemt å liksom stå rett ut for huset deres og bare pelme masse snøballer på ham, men...
Noen gang så er det litt artig også. Men kan man kalle det for spawn killing? Egentlig? Oh shit! Så mye snøballer, vet du, at jeg vet ikke hvem som draper hvem. Ja, det er feil. Jeg ser at det er pizza som draper meg, da, men... om jeg draper noen, det er uvisst for meg, nesten. Oh, ok, jeg draper noen. Det blir en sånn liten smell når man draper noen. Oh! Ok, greit. Og jeg har ikke nok poeng for det. Ok, greit. Greit, vi tar trippel. Det er liksom den som er sånn grei pris på. Ui, vi vann! Traffer mange! Ni! Det blir jo nesten svett av det her. Ja, man blir vel litt sliten av det, ja. Grønn og svær og smaker ganske greit. Jeg vet ikke hva jeg snakket om en gang, når jeg sa det. Squashen. Hva for det? Squashen. Åh, squashen, ja, selvfølgelig. Jeg tenkte liksom, jeg tenkte på creeper, men jeg har ikke smakt på en creeper. Ja, så ille. Også smaker creeper. Litt som sopp. Litt som sopp? Må være rødsopp, da, da. Sånn der sopp. Hva var det til? Sånn... Pigg... Nei, ikke piggsopp. Det er jo... fluesopp? Ja, større. Ja. Så man må tømme inventoriet først, altså? Ja. Ok. Vi kan vente. Svømmehall? Er det det her også? Ok, her er det dusj. Jeg fant det bastu. Skulle det kanskje være en ender chest der, ja? Det er sant. Åh, jeg fant en svømmehall. Er det litt skammelig å si at jeg ikke engang visste at den var her? Purulfen får ikke lov, får ikke til å connecte på lagunen. Jeg er på 1.17.1 Optifine. Hva kan det være da? Har du skrevet IP-en rett? Lagunenserver.no. Der har du IP-en i chatten. Det går også an å skrive utropstegn IP, tror jeg. Ja, det var det du gjorde, Kenneth. Jep. Wow, jeg tror du skrev inn den her, så. Er alle klar? Dere har 20 sekunder på dere. Må bare høyreklikk på boka, og ikke ha noe inventory. Skal vi se... Man blir litt tørr i munnen, det der sandkakerne, da. Oh no! Juni! Jeg som trodde du var snill. Oh no! Jeg traff piraten da. Juni! Åh nei! Jeg skulle ta hevn. Det er bra noen andre på laget mitt tar hevn før meg. No!
en. Ei, oi! Sodium. Skal vi se da. No! Skal vi se her. Hva du skal se? Hva du ser på? Konfigfiler. Oi, oi, oi. Så spanende. Ja. Mhm. Oi, jeg drepte han. Oh no! Oh! Vi drepte hverandre her, Sodion. Skjønne det. Oh! Oh, se der ja. Hvem som drepte meg? Piraten. Nå igjen. Skulle tro jeg nesten var dårlig det spillet her, liksom. Det går bra. Oi, sorry. Jeg holdt på å prøve å drepe deg. Da, folkens. Skal vi... har vi gjort det sånn at man ikke trenger å ha... Tomt inventory? Tomt inventory. Ja. Ah. Skal bare... Og vi trenger ikke å restarte serveren heller for at det skal være... Nei, det går an å... Jeg traff 11 stykker! Å, dæken. Vi traff 50 sammen. Skal vi se? Jeg tror jeg må ha med en strekkepølse, har du? Pause? Fy faen. Hvorfor funket ikke dere IP-greierne når zombie prøvde å skrive det? Gjør det ikke noe heller. Det var utropstegn IP. Jeg vet ikke. Hallo, Norwegian Fiddleboy. Velkommen skal du være. Jeg tror jeg tar med en pause ifra spillet, ikke en pølse ifra spillet. Men dere må bare spille. Dere som ikke er gammel og grå, tenkte jeg å si. En plingelyd, Kenneth. Tror du den kommer opp på mobilen? Zombie, følger meg. Tusen hjertelig takk. Eller zombie. Jeg vet ikke hvordan man sier det, men tusen takk. Det er vanskelig å lese, vet dere. Er det ingen som skulle spille, eller? Så jeg ikke at det var noen som var... Nei, ingen som har meldt seg på, ja. Dere får lov å spille uten meg, altså. Det går bra. Her er det oppe, er det også et skilt. Det visste jeg ikke. Cooldown, kanskje, ja, Tedro. IP-en er i alle fall... skal vi se, det står ikke på tab heller, vet du. Men lagunenserver.no. Og det snør skikkelig spawn. Hallo, velkommen Battle Gettle. Snowy. Snow. Er det noe enkel måte for dem å komme seg til arenaen på? Er det noe varp? Ganske sikker på det. Jo, varp arena for å komme seg til arenaen. Ja.
Jau. Jau. Skal vi se da. Vi har jo også adventskalender på serveren da. Hvor man kan gjøre quests, og det blir ett nytt quest hver dag i hele adventen. Og de... Anfalles. Ja, og de som har vært liksom, tidligere i adventen, de er der ennå. Så man kan liksom gjøre dem, så sånn som i dag da, jeg tror 11. i dag, jo, 11. Så har man da 11 adventsquester å gjøre. Og det er jo litt kult. Ja. Ja. Det er en fin tid. Det er det. Det er egentlig veldig koselig. Men, man må vel også innrømme det hele, at det er litt mye styr. Er det det? Og med advent, ja. Er det noe, egentlig? Ut og handle julegaver, og uff. Vet du hva? Jeg var nettopp og handlet julegaver. Jeg skulle handle 13 julegaver. Og jeg klarte pina meg på 1,5 time. Da var jeg ferdig. Så jeg tenkte liksom jeg skulle være i byen helt til 16:00. Og så i 12-tida så var jeg ferdig allerede. Og bare, ja, sjekken og bare bussruta i tilfelle da. Og jo da, det var en buss som gikk 12:30. Så da bare, ja, greit, da tar jeg den. Ikke noe vits i å være her i 4 timer til. Når jeg var ferdig liksom. Så det var veldig greit. Det var liksom bare svish, og så ferdig. Men da hadde jeg en slags plan da. Så jeg visste liksom litt hva jeg skulle handle til de fleste og sånn. Det er godt med en plan, sier jeg. Mhm. Så det var ikke så mye styr egentlig. Det er mer styr å faktisk sende dem da. For noen må jeg sende til. Og det har jeg ikke gjort ennå. Men jeg har sendt julekort da. Til alle tanter og onkler og til bestefaren min. Så det er jo bra. Det er bra i det. Mm-hmm. Jeg blir sikkert glad når det kommer i posten. Jeg håper det. Ohi, noen vann. Jeg tror det var rød. Ok, jeg må si at minigame her var veldig artig da. Ja. Mhm, jeg må ta en runde til. Bare ta så mange dere vil. Yes. Og for resten av folket som er på serveren, så blir den arenaen her åpen for mulig å spille 2 vs 2 og pluss. Mm. Det går over land med 1 mot 1 nå. Ja. Men jeg vil anbefale kanskje å være flere hvis man får til. Det er jo desto artigere med desto flere, ikke sant? Ja, det blir mer kaotisk og mer folk å drepe. Kom igjen! Vi drept koroner. Fox Degus. Så da er det greit. Oh. Galaksen traff meg. Hoho! Traff Sadness. Den hadde jeg flaks med, bare så det er sagt. Hadde ingenting med skills å gjøre i alle fall. Å gud, det var mange baller jeg har kjøpt. Ok, greit. No! Ja, det var poengløst å kjøpe så mange baller, men... Det går bra! Ja, problemet med purrluften er at det er vondt i virkeligheten. Ja, men det er artig, eller? Snøballkriga, ja. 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 På
kommer an på om du har skills eller ikke. Eller om du har grus i eller ikke. Ja, akkurat det også. Ja, jeg syntes alltid det var artig å ha grus i. Eller en aldri så liten stein. Ja, grus er jo små steiner. Ja, jo, forstår jeg sant. Mhm. Du har et godt poeng der, Linda. Jeg har alltid gode poeng. Neida. Egentlig ikke. Og vet du hva vi skal gjøre etterpå, Kenneth? Fint gjør det? Ja! Har jeg fortalt det tidligere? Nei. Ja, søren. Jeg må bare... Gjette det? ...kukke ut av egen lomme. Ja. Hæ? Hæ? Skulle tro jeg visste om det var litt det. Hæ? Står ut før vinduet mitt og bare, ja, nå har de tatt ned juletreet fra loftet, ja. Mm. Ja, jeg drar helt fra Østlandet og opp til... Til meg? Ja. Mm-hmm. Opp til deg, bare for å sitte i en vindu. Oh, yes. Men da må du opp på terrassen da, det er jo litt tung vind. Wee! Ja, det er sånn på taket. Karlsson på terrassen, sier. Karlsson på... Det høres ikke like spennende, sier det egentlig. Nei. Men det er det gode nummer to. Har jeg egentlig noe i underskiste? Nei. Carlsberg på terrassen, derimot. Åh. Ja, det går an. Kun om sommeren. Ja, ikke om vinteren, altså. Nei, for det er så kaldt om vinteren heller. Ja, men hvis du varmer ølet før du går ut, da, så har du noe å varme deg på. Varmt øl? Ja. Så har du litt smør oppi, eller... Gløgg, jeg vet ikke. Jeg syntes det høres veldig godt ut, jeg. Ja, altså... Jeg syntes vel kanskje heller at... kaldt øl er mye bedre. Det er rart. Det er rart med det, men... Nei, egentlig ikke. Jeg bare prøver å være artig. Jeg vet ikke. Åja, folk er faktisk med der. Åja. Yes, jeg har rakt det. Ui. Det plinga igjen, Kenneth. Håper det dukker opp på mobilen. Galaksepiraten. Følg meg. Tusen takk for følgeren. Var så snill å ikke drepe meg. Nei, Juni. Jeg går ut ifra at det er den galaksen som er... Galaksepiraten som drev å drepe meg her i sted, så... Nei! Men kanskje vi er på lag nå? Jeg vet ikke. Jeg har ikke sett piraten. Oh no! Juni da. Det var ikke snilt. Men nå... Jeg glemte kanskje at jeg var blå. Så jeg bare sprang mot og Juni og bare, hallo, kompis! Helt da! Å, Gud! Jeg er litt blond til tider, det skal sies. Og der ble jeg drept igjen. Jeg føler jeg bare dør hele tiden. Oh, jeg drept noen! Og jeg ble drept av noen! Ok, det var en blå person. Den skal jeg ikke skyte på. Jeg har det med å glemme hvilken farge jeg har. Ja. Ah, det hadde vel kanskje vært en løsning å putte en respektiv farge i. Hmm.
Jeg vet ikke, men man ser jo når man springer liksom mot det andre enn Symbasa at den er rød, liksom. Så jeg tror det bare er som et tunglært. Herregud, hvor jeg dør! Ja, kanskje. Nei, jeg vet ikke. Jeg kan tenke litt på det etterpå. Tenke litt på det etter styret. Oh, yes! Jeg klarte å drepe det, Juni. Jeg er stolt. Håper resten av spillerne er fornøyd med spillet vi har satt opp, og at dere blir brukende. De hadde glede av hver en stab. Ja. Det er jeg helt sikker på. Og hvis det er noen av dere som har drivet og liksom streame og ordne videoer og sånn her, det er bare å streame og spille. På serveren, for å se det sånn. Ja, det er hjertelig på meg. Og da kan dere også dele det inne på Discorden vår. Oho, vi vann! Jeg tror ikke det var takket være med. Oi, jeg traff 14! Hard. Jeg tror det er en ny personlig rekord. Har vi disse... Du har ikke noen kommando for Discorden til å lage gjennom? Nei. Jeg har for min egen Discord. Ja. Det er flere her som ikke liker øl i hele tatt. Øl er jo så godt! Jo, det er faktisk ganske godt. Hvis det er litt mørkere øl, og ikke bare pestvatten. Men vet du hva som er bedre, eller? Det her. Som jeg drekk. Hva er det din? Eller? Jeg husker ikke hva det heter en gang. Det smaker appelsin. Men jeg tenkte på sånn type hvit. Hvit vin. Å ja! Det er så godt. Det er så godt. Det er faktisk ganske godt, det. Jeg har en tysker stående bort på benken der, som... Ja, hva han heter? Heter han Klaus? Nei. Ja. Jeg husker ikke hva den heter, egentlig. Heter han Raus? Er det... Åh, jeg husker ikke. Ich bin eine Kartoffel. Det er en av sånne kjent vinmerker, hvertfall. Det er jeg helt sikker på. Hvordan... Åh! Jeg fant ut hvordan man satser på gulvet. Oh my god. Dette var kjempesøtt. Ja. Det er ganske... Vel, nå har jeg thumbnail til jeg skal legge ut denne videoen på YouTube i alle fall, så det er greit. Jeg vet ikke, begynner folk å bli lei av å ha snøballkrig? Skal vi ta en runde til? Vi kan jo ta en pause, tenkte jeg å si, men vi kan ta en runde til. Hvis ikke, så går jeg kanskje på, vet ikke, tomta mi og drept noen kyr eller noe. Hilde da! Hilde! Kenneth liker ikke at jeg dreper kyrene mine. Men dere så jo hvor trangt det var å åt dem, jeg kan jo ikke liksom beholde alle. Farlig å drepe sånne animalske dyr. Jeg drept noen villager, i alle fall. Ikke med vilje, nei. I alle fall. Ikke med vilje. Så var det... Ja. Og så var det... Disse grønne figurene i robotene dine. De har det noe bare fint. Til den gangen de sier pang. Nei, de sier ikke pang. Ikke når jeg ordner ting i alle fall, så. Ikke sant. Men når jeg holder min nærhet av meg, da sier de ofte ganske pang.
Oh, men er det deres skyld, eller er det de skyld? Det er deres. Jeg er ikke enig, altså. Det er jo ikke deres skyld at du kommer for nært dem. Det er ikke min skyld at de følger etter meg. Eller jo, for du lukter så godt. Ok, greit. Det er notert. De kan ikke motstå fristelsen, sant? De bare, åh, det er en Kenneth. Jeg kjenner det på lukta. Ja, ikke sant? Mhm. Og da blir de glad, vet du. Jeg synes de blir for glad at de springer, da. Mhm. Du må jo holde deg unna dem, da, vet du. Eller holde dem unna deg. Ja. Vi ser. Jeg trenger egentlig en skeleton til. For han jeg har, han når liksom ikke helt fram. Til alle creeperne. Skal vi se, det var en her. Hallo! Kan du bli med meg? Au. Ja da. Kom da. Au! Ja, det var flere her. Sant det. Kom da. Å, han har glemt meg. De er litt distre, dere monstrene. Ja, kom da. Oh no. Oh! Ok. Jeg har ikke søvd på en stund. Jeg har tre sånne flygende skapninger etter meg. Au! Ah! Jeg er for dårlig til å sikte. Ok. Det var da en. Yes, en døde i alle fall. Åh, dere er støkk i tre, ja. Skal jeg hjelpe dere. Hvor er det andre vært da? De er ikke så veldig glad på meg, dere flygetingeren. Ok, to er du. En igjen. Hvor er den? Der er du. Kom da! Kan en liksom bare fly i bålet og dø? Det har vært fint. Nei! Jeg traff han ikke en eneste gang. Jeg har aldri påstått at jeg har vært flink i Minecraft. Bare så det er sagt. Minecraft som er så simpelt. Ja. Hvor mange sånne flygeting har du drept, da? Ingen. Mm. Søren, det er en ny flygeting her. Nå er vi jo så mange på at jeg tviler på at vi får til å søve. Hvis det går... Hvis det går? Ja, hvis det går inn i huset ditt, så kan man kanskje få til å... Ja, vi kan ikke juks det sånn at det blir daglig, altså. Nei, det skjønner jeg jo da. Men... Du! Yes. Den død. Kan jo hende de... Kanskje noen har lyst til å søve? Hvem vet? Hvor har jeg satt senga mi, da? Der ja. Du har ikke sett i spåen. For noen raringer. Slutt å bad når du er like grønn som dem, så tar de det inn som sine egne. Kanskje det. Jeg kan slutte å bad. Tenk hvor fint. Får sikkert ikke... Hahaha.
Jeg lurer jo litt på om jeg kanskje har fått noen klager på jobb etterpå, men det går over greit. Trenger ikke å lukte godt. Det ble dag! Ui! Det ble dag til slutt. Mhm. Ikke tok det 100 år heller. Nei. Oi, jeg skulle kanskje ha beholdt. Ja, ja, greit. Tingen at jeg har en creeper der bortpå, men den der, egentlig skulle den jo ha klart å skyte den. Kanskje jeg må fjerne denne stumpen her? La oss prøve. Au. Nei, det ser ikke sånn ut. Hva er det? Er det en lampa, kanskje, som er i veien? Nei. For om jeg står bak den, så bryr den seg ikke, liksom. Vet ikke. Det var en creeper der borte, men jeg tror han bare despawnet. Han bare forsvant? Mhm. Oh. Jeg vil helst ikke dø på stream. Nei, det er kanskje greit å slippe. Mhm. Så nå er det plutselig bare tre hjerter. Oh, creeper! Kom da. Så skal du bite deg i CD-plate i stedet. Vilde da. Se, mye liker. Ja, kom da. Jo da. Kom, lille venn. Jeg skal ikke skade deg. Nei, jeg skal jo faktisk ikke skade han. Kom da, creeper. Kom da. Ja, kom da. Åh, jeg er så flink at. Sånn. Det plinga. Jeg skal prøve å ikke dø og få det med meg. Oh no! Baby zombien min død. Hageduk, følg meg. Tusen hjertelig takk. Det er snilt. Jeg må ærlig lømme det navnet. Det likte jeg. Hageduk. Originalt navn, Hageduk. Der! Oi, vi fikk en CD-plate til. Har vi den? Jo, den har vi her. Vi har noen ifra før, da. Dette er da vi har flere av. Og så har jeg en privat samling borte i hotellet. Så det er jo koselig. Det er jo bra. Ja. Ikke skal vi drepe denne zombien da, kanskje? Han hadde jo så fin en rustning, sånn. Jeg skal prøve å ikke dø. Ah! Får du ikke mat med den hylla? Jo da. Bare jeg skulle skrive om folk har lyst på mer snøballkrig, eller om de var lei. Litt lei, egentlig. Ja, det er greit. Jeg føler det var det som... Det ble egentlig litt nok. Men hvis det var mange som hadde lyst til at vi skulle spille mer, så kunne jeg være med. Piraten har lyst på. Skal vi ta en siste runde, da? Det kan vi gjøre. Arena. War. Yes. Ok, må komme til Warp Arenaen da. Dere som har lyst til å være med på en siste runde. Piraten er her, Sanus Joyful er her, Kenneth er her, og en annen Kenneth er her. Skal vi se, Juni er her. Jeg kjente jeg ikke igjen med dere flotte ansiktet. Wow. Hun var en snømann. En derpy snømann. Med vinga. Ja, det er det det er. Mhm. Vel, nå får vi jo se om det går greit med inventory. Eller ting i inventory. Jeg kommer nå inn hit i alle fall. Jeg håper jeg ikke mest av alle sakerne mine når jeg er ferdig da.
Det har du vel kontroll på, Kenneth? Det løser vi når vi kommer langt, eller? Hvis vi kommer langt, eller? Ja, jeg tenkte bare på at spillerne har jo ting i inventoret sett. Ja, nei, det skal nå være aktuelt. At, ja, greit. Jeg er bare paranoid. Gud, jeg går feil vei. Ok, Team Rød. Nå skal vi gruse det blå laget. Om det så er det siste vi gjør. Før vi gir oss for i dag. Oh shit! Sodion drept meg. Den morderen. Oh! Han traff deg. Yes. Traff meg igjen. Ser aktiverte, skrev jeg feil. Jeg har ikke nok treffpoeng, greit. Kom og dø, så jeg kan få nok poeng. Takk, Sennes. Du død for en god sak. Ok. Jeg vet ikke hva slags lyd det var. Det hørtes nesten litt ut som Zoidberg, liksom. Fra Futurama. Jeg prøvde å slå det, Fox. Det gikk ikke. Nå! Nå kjører vi. Nå kjører vi. Oh! Sodion! Eller jeg drepte først i det minste. Gjør egentlig. Betyr det liksom at vi tøler mer, eller? Ja. For hvis vi dør for mange ganger, så forsvinner vi helt, liksom. Vi slutter å eksistere. Nei, det håper jeg da virkelig ikke. Jeg håper jeg... Sadness. Hvorfor gjør du på det her viset? Du må ikke skremme så galt. Skal jeg bare knaske da, eller? Hæ? Ikke knask? Det får du ikke lov til. Det her er en stream. Dessuten blir jeg meget sjalu hvis du knasker potetgull. Det er en knaskeflytting. Yes. Oh, yes. Whee! Yay! Good game! Jeg glemte å skrive det når... Ja. Kan jeg skrive det her da? Sånn! GG! Jeg husker når jeg var så ung at jeg ikke visste hva GG stod for. Og var inne på Hive og så hver gang vi liksom fullførte noen sånne spill og noe slag. Så skrev folk GG! Og jeg bare, hæ? Hva det betyr, liksom? Good game. Ja, jeg vet jo det nå, når jeg er liksom sånn der 45 år gammel. Men når jeg var 20, så vet jeg ikke det. Nei, men da vet alle andre det også, når man ser på streamen. Kanskje det er noen som ikke har visst det før i dag. Vel, jeg har tingene i inventoret mitt da, så det er jo greit. Ja, men da... It is very good, yes. Da har Kenneth gjort riktig bekomfiget. Det er godt å vite. Yay! Så bra. Se på det vakre spawn. Og det jeg liker best med spawn, er at det er så nært mye tomt. Ja, du kan jo bare gå. Ja, her er tomta mi, liksom. Her er spawn. Så hvis jeg har på litt lengre sånn der render distance, så kan jeg liksom se mesteparten av spawn ifra tomta mi. Nå ser jeg bare litt snøfnugg.
Men det går bra. Jeg liker tomta mi veldig godt da. Synes den koselig. Se på det her. Så jeg bare fjerner alt. Oh, so pretty. Som at jeg skulle ha bygget det selv, jeg tenkte å si. Skal vi snakke om hvor mange ganger, eller hvor mye kopper du har kjøpt det siste til da? Jeg har kanskje et kopperproblem. Eller jeg hadde et kopperproblem, for i går så fikk jeg faktisk fullført alle takene mine. Men ja, men siden september, når serveren åpnet, så har jeg kjøpt en del kopper. Veldig mye, så det liksom hver gang det har kommet en person på serveren som jeg ikke har snakket med den dagen, så er det sånn her, hei, har du kopper? Så det er helt håpløst, vet du. Ja, jeg har kopperskapet. Hva? Jeg har sånne kjøkkenkopper. Åja! Mm. Velkommen til Ho-Ho-Tellet. Jeg skjønte spøken din forresten, Kenneth. Den var bare ikke så bra. Sorry. Her er en sånn liten juleby, da. Den er veldig fin. Det er Spike som har bygd den. It is very nice. Så har vi noe pixelart, som han Sadness har laget. Sodion har laget juletre. Og mye andre ting og tang. Hvem som har laget snøkrystallene vet jeg ikke helt. Men de er veldig... Sodion, kanskje? Mm. Men jeg liker veldig godt at de er laget med forskjellige typer is. For da, på litt avstand, så ser det ut som at det er sånn der... De går ifra at de er lysest innerst, og så liksom er det mer farge på utsida. I ja. Like it. A lot. Yes, yes. Så ja. Så har vi en palme full av snø. Very nice. Yes, yes. Yes. Mygge har mårud, salt og pepper. Det hørtes godt ut. Jeg har... hva er det den heter? Det er noe kremfrøsk greier med... Åja, fra Sørland Chips? Ja, stemmer. Ja. Yes. Jeg har... mårud med paprika, tror jeg, ligger annet her en plass. Men jeg vet ikke, det er litt fristående å ta det nå, ettersom dere har snakket masse om potetgull. Men kanskje spare til litt senere i jula, for å se. Jeg har drukket min første julebrus i år da, sånn i dag. Så det er jo... I dag? Ja! Ja, jeg har kjøpt tre stykk som jeg skal drikke i løpet av jula. Nå har jeg drukket en av dem. Men da har jeg et spørsmål. Ja. Er du en rød eller en brun julebrus-type? Jeg går for Dahls. I går så drakk jeg en julesider. Og den smaket som det røde julebrusen, bare med alkohol oppi. Og det smaket fryktelig, for å være helt ærlig. Så anbefales ikke. Dahls, ja, den brune. Åja. I glassflaske. Ja, glassflaske er mest farlig. Mhm. Ferdig snart. Oh, yes. Viljetting fra min side. Jeg har ikke sett Maskorama en gang. Bare så det er sagt. Men tenk om det faktisk har vært Erna Solberg da, i et av kostymene. Ja, altså nå som hun ikke er statsminister lenger, så hadde det faktisk vært mulig. Kanskje hun liksom er utkledd som en fancy tigger, eller hva jeg vet. Jeg vet ikke hva de har kledd seg ut som i år en gang, så...
Jeg vet ikke. Er det noen som er kledd ut som en ku? Hva vet? Jeg vet det var et snømonster. Ja, ja. Og så vet jeg at det var en bamse, men jeg vet ikke om de er der nå. Jeg har ikke sett noe særlig på maskulama, faktisk. Nei. Du må huske å slukke tørsken, størsten og strekk, og rake ryggen, Hildur. Ja, søren. Jeg ser ikke sånn på mobilen. Ok, jeg strekker på meg. Sånn. Har jeg noe mer? Ja, du må slukke tørsten og strekke deg og rake ryggen. Jeg vet ikke om likør er det beste å slukke tørsten med, men... Altså, alt er relativt til det. Det ble litt sterkt. Einar vil at du skal strekke deg og slukke tørsten og rake ryggen en gang til. En gang til? Men jeg har jo gjort det. Viktig å drikke mye. Nei, jeg blir bare bitchy hvis jeg drikker for mye, så... Men jeg har drukket en del vatten før jeg startet streamen, da. Så det er greit. Vatten? Vatten, ja. Skal vi se om vi finner noe mer monster å putte i... Tenkte å si soppene våre, men... båtene våre. Jeg har ikke drukket for mye likør, jeg lover. Soppene, ja. Ja, det ser jo litt ut som en... Nå soppa. Kom igjen, Creeper! Få ut fingeren! Åh, shit! Hjelp! Jeg sett fast! Jeg sett fast! Jeg gjør ikke det nå, da, men jeg har bare vært litt redd, ok? Ok, du! Kan du sette liksom sånn... i en av båtene? Se der, ja! Perfekt! For da kan du skyte på han der for meg. Der, ja! Flink du er! Kan hjelpe deg litt. Sånn. Går det litt fortere. Men hvorfor skal du skyte på... Jeg skyter på creeperen fordi at da går det litt raskere å drepe den. Trodde poenget var at du skulle ha creeperen der? Nei, nei. Poenget er jo at jeg vil ha CD-plate. Og det får man bare hvis... skjelett skyter på creeperen. Så derfor har jeg satt det opp på den måten, da. For det er jo ikke noe vits i å liksom spare på creeperne, på et vis. Alt de gjør er at de eksploderer hvis jeg kommer for nært, så det... Ja, det er flott, da. Aha. Godt å blande er godt, da, med Geff. Godt blande? Godt å blande, det er godteri. Ja, det er sånn her gummigodteri, er det ikke det? Jo. Ja, jeg kjenner til den. Den var på tilbud for noen uker siden på butikken jeg jobber på. Hvorfor er det ikke creepere her da? Oh my god. Nei! Unnskyld, Mr. Enderman! Og nå kommer det en baby-zombie også. Nei, jeg så død. Ok, jeg spring. Det var ikke meningen å slå deg. Kenneth! Ja. Var det bra? Jeg vet ikke helt, nei. Nei, jeg er så død. Ok, jeg er så død. Jeg har et halvt hjerte og har en baby-zombie etter meg. Jeg kan ikke springe hjem heller, for der er det fullt av monster. Ok, jeg tror... den følger etter meg enda, den der. Hvis jeg sniker meg inn her, så tror jeg det går greit. Gikk det bra? Ja, jeg overlevde faktisk. Ja, men det er bra. Herlighet. Jeg hører det er masse zombier utenfor her. Jeg kan gå ut av andre døra etter den da. Creeper! Creeper! Kom da, Creeper! Ja, kom da.
Ja da, jeg skal ikke gå for fort. Det går bra. Å nei, har du glemt meg allerede? Ikke så veldig flink. Jeg har kanskje 4 zombier og 1 creeper etter meg. Jeg har heldigvis nok plass i båtene mine til alle sammen, så det er jo fint. Det er en hotel da. Og creeperen har glemt meg allerede. Jeg tror... Hvorfor? Åh, jeg brenner. No! Ikke brenn opp, vær så snill. Jeg har til og med laget tak over deg, jeg kan ikke gjøre noe mer. Ok. Men, creeper? Ok, jeg holder på å dør her. Jeg liker ikke babyzombier. Eller jo, jeg liker dem når de sitter i båtene mine. Da er de søt. Det er Nei! Den eneste... Det er den eneste måten de er søt på. Kommer det jo en villager-zombie? Nei, du satt deg i feil båt. Ja, ja. Greit. Men ellers, da, Kenneth, har du det bra? Ja. Jeg føler jeg ignorerer deg på grunn av monstrene her. Neida. Det var så fint. Gjør det det? Ja. Å gud, det var du som fløy. Jeg trodde det var noen monstre å slage. Men du vet det at... At du er et monster? Ja. Ikke her i hvert fall. Upps da. Jeg er skjøt på en båt. Jeg glemte det var en creeper rettet med meg. Man blir litt for komfortabel med monstrene når man har dem i en båt. Så plutselig glemmer man liksom at de kan vel drepe deg, basically. Ja, man er akkurat like forberedt. Mhm. Oi, sånn. Skal vi se... Kviten har vi her. Nå har vi sånn at vi kan selge kviten. Det er bra. Hurra! Så ja. Jeg vet ikke, jeg skal la være å... Drep skyr på streamen. Men Kenneth blir så sint på meg. Det er stakkars kune, liksom. Hva har du gjort? Det er veldig synd på dem. Ja. Men nå bor de jo så trang. Oi, wow. Jeg ser ut som et piggsvin, Kenneth. Piggsvin? Jeg er full av piler. Å, for meg. Hilde da. Very nice. Så ja, jeg vet ikke, skal vi avslutte streamen her, Kenneth? Wait a second. Vi kan gå ut i regnværet og avslutte. Ut i regnværet? Det er så kaldt ute, Hilde. Ok, bare bli inn da. Stille meg opp med bålet, så blir det ikke så kaldt. Men husk å lukke døren, tror jeg, ja, for det... Vi må ha skyndt oss å avslutte streamen, for headsetet mitt held på dør. Og jeg orker ikke å sette på laderen. Jeg lat, ok? Skal vi stille oss med ryggen mot de fine byggene mine? Jeg er full av piler. Kom og stå med meg. Jeg er ikke farlig, jeg lover. Tingen er at jeg kan ikke avslutte streamen uten å gå ut fra Minecraft. Så ja, men nå har dere et pent regnværsbilde til meg og Kenneth. Nå har du en perfekt thumbnail. Vil jeg ha thumbnail også? Oh, yes. Sånn så kan vi avslutte på det flotte ansiktet mitt og dere søte nissene. Jeg har en T, sånn her, for å ta av den her.
har den nå. Men den litt høy igjen da. Så jeg vet ikke helt. Hvordan er jeg? Jeg liker kanskje Tony Sam best da. Så ja, men takk for at dere så på. Har dere lyst til å prøve den her Minecraft kanalen, tenkte jeg å si. Minecraft-serveren, så er det Lagoon-server. .no. .no. Ja. Jeg skulle skrive samtidig. Lagoon-server.no er den. Så får du ha takk, Kenneth, for at du var med. Tusen takk for at jeg tusen takk for at jeg fikk være med, Hilde. Det var en glede. Vær så god, tenkte jeg å si. Sure, takk. Det så ut som en, ja, kremt. Mygg, mister. Den har jo en snurr på seg. Hvis det er det jeg tenker at du mener, de bruker ikke å ha en snurr på seg. Har de det, så snakk med legen din. Fordi at sånn skal den ikke være. Ok. Nei. Nå avslutter vi Kenneth, før jeg sier noe mer dumt. Men det er jo for så vidt sant, da. Så, ja. Vi snakkes i neste stream. Ha det bra! Ha det bra!